Vi har den gleden av å informere om at din søknad om støtte er innvilget. Sorter din setning, Henrik. Slik vil du at et offentlig brev skal utformes. Ja. Ok. La oss nå rydde opp i dette rotet. Aldri vi! Det heter mann, en, etaten. Så må du huske fag. Og forankring i lovverk, hjemler, instrukser. Forskrifter, og så videre, og så videre. Og paragrafer. Det finnes paragrafer for alt. Og lange setninger. Da får man respekt hos sine kolleger og juristene. Du vil vel ikke at sjefen din skal tro at du er dum? Det henvises til bevilgningsforskriftens paragraf 8a, annet ledd, tredje punktum, der det fremgår at deres anmodning under visse forutsetninger faller inn under gjeldende regelverk i slike saker. Da ja! Sånn gjør vi det hos oss!